Du har jo vært sammen med Jostein Pedersen i det siste, sant? Og Ylvis, de har sett på spørrekonkurranser generelt og Melodi Grand Prix spesielt. Så følg godt med her. Nå kommer Ylvis! Ja, og hva var det vi hørte der? Ja. Vi skal vel holde oss i Europa. Det er det vel ingen tvil om. Just precis. Det kan man nok med sikkerhet si. Ja, og da lurer jeg på om jeg kanskje hørte noen slaviske strykere bak der. Ja, men vi er vel enige om at vi skal holde oss sydover. Ja! Det beror nå lite på også hvart man står. Ja, det blir omtrent som franske Desiree sa i Jerusalem 99. Herfra kan det bare gå rett vest. Ja, man kommer nå ikke mye lengre øster ut i Grand Prix-sammenhang, nei. Ja, nei, det er jo akkurat det som er poenget da. Ja, sen får man ikke glemme frågan. Ja, nei, beklager, det var bare en liten digresjon der. Det er vel gjerne også et spørsmål om tid her. Ja, det beror nå lite på når man står. Ja, nei, nå roter vi oss helt bort her. Det er klart vi skal bakover i tid. Men jeg lurer på om vi kanskje skal ta og fokusere på det musikalske uttrykket. Ja, kanskje det. Og hva var det da vi hørte? Ja, da lurer jeg på om jeg kanskje hørte tre fagotter i bakgrunnen. Ja, det kunne det ha vært, men det var nå mer noen sorts strenginstrument. Ja, kan det være lutt? Nei, det er ikke denne gangen, men man begynner nærme seg, ja. Ja, da ville jeg vel være ganske dum hvis jeg ikke svarte gitar. Ja, just precis. Ja, kanskje om man angriper problemstillingen åt et annet håll. Den her artisten hadde jo mye kjent syster. Hva hette hun? Ja, det var jo Christina Bandung. Det er det jo ingen tvil om. Men artisten er jeg fremdeles helt blank på. Jaha, men det kan jo også nevnes at de hadde en bil. Ja, det var jo en Opel. Ja, sen kan man börja fundera lite på vilken typ det här var. De hade ju länge en Manta, men den fick de ju byta ut. Det var ju någon sorts teknisk fel. Ja, då väljer jag att svara att det var något med lydpotten på den. Ja, det var det nog inte. Det var något med kardanget på just den bilen. Ja, då är vi dessvärre helt blanke. Jaha. Men jag lurer på om jag så snurten till Rune Larsen här istället. Ja, det kan nog vara tillfället, ja. Ja, då kan det väl inte vara omöjligt att karre till sig en Mozart-kule. Det borde gå bra. Det borde det. Ja, och då vill jag gärna göra det med att framföra Land och sång nummer 4, On My Own Again. Jaha, varsågod.